Ja, nei, vi gleder oss veldig til det, så klart. Det blir to gulrøtter på kort tid, så det deilig å få dem såpass tidlig, så jeg slipper å gå og vente så lenge. Så vi prøver nå å legge et godt grunnlag her sånn nå, og så være ordentlig klare på søndag nå i første gang. Nei, vi prøver jo å gjøre det samme da, optimalisere treningshverdagen og få spist godt og slappe av så mye som mulig, så vi gjør vel ikke så mye annet enn at vi merker at det noe litt ekstra spesielt med de kampene der, så vi gleder oss, og det kribler kanskje litt ekstra når søndagen kommer. Ja, jeg håper det. Jeg håper ikke det blir skremt nå mot Lillestrøm da. Vi har mer å gå på og håper å komme oss raskt tilbake til hektene igjen, så det var bra oppmøte her på søndag, så vi håper at vi får en ny tillit og kan kjøre på videre. Føler en posisjon passer meg godt, og kommer meg i angrepsposisjon og i gode avslutningsposisjoner, så jeg håper jo og tror det kommer flere bidrag fra min side også, men om jeg ligger på et snitt på ett mål per kamp når sesongen er ferdig, det spørs, men jeg skal nå være fremover og prøve så godt jeg kan i hvert fall.